Hallo, hallo! Nå var det tur igjen. Vi kom til senhøsten nå, og egentlig så skulle det vært vinter her med nå da, men det er nok ikke sånn i år, så da tar vi nå turen her da, til fots. Så målet med turen her da, er å prøve å lete etter en hemmelig hytte. Så får vi se da, om vi finner den. Jeg har telt med hvis ikke da. Så er det jo et annet spørsmål også, om det går an å sove igjen. Så det får vi se på. Hvis ikke så blir det telt. Og så har jeg også med en ny turkompis denne gangen. Det er debuten til meg og han i dag på tur da. Så da... Det blir jo kjekt. Sett labben. Ja, yeah, det blir kjekt. Ja. Yeah. Hei. Labben. Labben. Bli. Bli. Jeg er så flink. Det blir litt sånn her filming i dag når vi går. Eller labben, hunden, den har ikke helt skjønt at hvis jeg setter fra meg kamera og skal gå mot det, så skal kameraet stå i fred. Så jeg hadde ikke helt tenkt på den i forhold til læreplanen vi skulle gjennom, men vi får skrive opp det også. Vi må trene på det også. Men det funker jo der også. Nå glemte jeg å ha med meg kart denne gangen da. Det hadde jeg tenkt det så vidt på da, men jeg klarte ikke å huske det for da. Men heldigvis da, så hadde jeg jo lastet ned kart på ut.no og Bratt tilfeldigvis. Så... Men akkurat nå så trenger vi jo ikke akkurat kart, og nå har vi jo kommet oss opp på den eggen vi skal opp på, så... Da ordner det seg egentlig selv. Det var greit akkurat i bunnelsen når jeg skulle finne stien mellom hyttefeltet, så da var det litt greit å ha kart. Jeg tror ikke jeg skal over natta, for å si det sånn. Men det går vel an å stå teltet rett ut forbi oss og bruke dette her som camp, da. Det går jo, på et vis. Tror vi gjør det, jeg. Ja, da har vi fått opp teltet i nærheten av steinbuen. Litt i le for vinden, får vi håpe. Og her ligger han her labben, han har fått seg et bein. Så da er han underholdt, slipper jeg å underholde han. Så da er det bare å få pakket ut av sekken nå, og så
etablerer med en leir her, og så en leir bort i denne buo. Kjempegreie, he? Har vi trekt inn i teltet her for at labben skal få sove litt, så og rett før jeg sovner jeg går, vet du, så men det er nå snart mørkt, så vi får vel trekke inn i denne steinbuen når det er mørkt, så får vi sitte der og mekke middag i kveld. Så det bakdelen med å reise på tur på denne årstiden her er jo at dagene er jo ufattelig korte da. Det blir jo mørkt kjempetidlig på ettermiddagen, så. Men, jeg kunne jo la være. Men det er jo kjekt selv om det, så. Selv om det er rimelig kaldt ute da. Men det var jo, jeg kunne jo la være. Nå har vi kommet oss litt rett inn i denne steinbuen da. Hunden får mat, og jeg holder på å koke meg mat, og stearinlyset er på plass, og skyggen til hodelykten min, og det er i hvert fall ikke vintert her da. Det er jo nesten full gjennomtrekk, så det er jo litt synd da. Hei du. Det er jo litt synd da at en sånn fantastisk liten steinbu jeg satte opp da, men ikke vedlikeholdt. Det synes jeg er litt dumt. Når man først har brukt, noen har brukt tid og krefter på å sette det opp, så så synes jeg denne bør være noen som har tatt ansvar for vedlikeholdet også, men det er vel sikkert satt opp ulovlig da, men det er jo mye bedre dette her enn disse her svære hyttene som er rundt i hele Norge. Den enkelte hytter, de er jo så svære at ikke mye som minner om hytte. Da synes jeg sånne enkle ting som dette her, da burde nå vært lov å, når det første jeg satte opp, så burde det i hvert fall være vedlikeholdt, synes jeg. Jeg finner i hvert fall roen inne i teltet. Det er noe bra. Han gikk nesten med en gang å la seg ned, så det det lover bra for fremtiden. Der skal vi gjøre noen ganger, for å se sånn.